rettferdighet og muligheter. Ulikheter i Norge som vokser. De økonomiske forskjellene øker. Forskjellene har økt, og de med mest har bestemt. I årets valgkamp så kjører Arbeiderpartiet med Jonas Gahr Støre i spissen hardt på det de mener er økende forskjeller i Norge. Det siste året har gjort alvoret i kampen mot Forskjells-Norge enda større. Og i statsministerduellen mot Erna Solberg på TV 2 15. august, så trakk Jonas Gahr Støre frem unge uføre som eksempel på nettopp dette. På din vakt, Erna, så er det altså blitt nye unge uføre hver eneste dag, 6-7 stykker. Ja. Hver eneste dag, 6-7 stykker. Ja. Støre sier altså at med Erna Solberg som statsminister, så har det blitt mellom 6 og 7 nye unge uføre hver eneste dag. Det ville ikke Høyre-lederen ha noe av. For det første vet du at det ikke er riktig at det er 6-7 per dag. Da må du plutselig begynne å regne vekk alle fridager og alt mulig annet som ligger i Norge. Men for å finne ut hvem av dem som har rett, så må vi aller først definere hva unge uføre er for noe. Ifølge NAV så har man krav på ung uføretrygd hvis man har hatt langvarig inntektstap på grunn av skade eller sykdom, og dette inntraff mens man var mellom 18 og 26 år. SSB omtaler unge uføre ut fra alder, uføre mellom 18 og 29 år. Og det er SSB sin forklaring Arbeiderpartiet har lagt til grunn når de sier mellom 6 og 7, og det er også den forklaringen vi bruker i denne faktasjekken. Det er jo en spesiell dag, men det var litt sånn som de andre. Jeg var trøtt hver morgen, jeg likte å sove. Da Erna Solberg tok over som statsminister, var det 10.254 unge uføre i Norge. Og under hennes ledelse så har det faktisk vært en markant økning i antallet. I slutten av mars i år så var det en gruppe på 21.047 personer, 10.793 flere enn da Erna Solberg tok over roret. En dobling. Det er en kjempejobb å få snudd dette i Norge, men vi er på vei, og vi er på riktig vei, ikke minst når vi kobler arbeidet med psykisk helse sammen med det å være i jobb, arbeidet med å løfte kvalifikasjonene til folk. Men selv om det har vært en dobling og en markant økning i antallet, så stemmer ikke utsagnet til Støre. Hver eneste dag, 6-7 stykker. Mellom slutten av mars i år og 30. september 2013, månedsskiftet før Erna Solberg tok over, så har det gått 2740 dager. Deler vi antallet nye unge uføre på antall dager, gir det oss 3,9 nye unge uføre hver dag. Ikke 6 og 7, som Støre sa. Så hva har Arbeiderpartiet faktisk gjort her? Rådgiver Jarle Roheim Håkonsen skriver i en mail til faktisk.no at de har valgt å utelate alt som ikke er arbeidsdager. Og hvis man trekker fra alle de dagene som ikke er arbeidsdager, så står man igjen med 1893 arbeidsdager. Hvis man gjør regnestykket på nytt med det antallet dager, ja, så får man ca. 6 nye unge uføre hver eneste dag. Eller 5,7 for å være eksakt, altså ikke helt riktig som Støre sa mellom 6 og 7. Så det Støre burde ha sagt, hvis han ville være korrekt, er ca. 6 nye unge uføre hver eneste arbeidsdag på Erna sin vakt siden hun tok over. Eller en dobling.